Kjære alle sammen, velkommen til Universitetsaulaen i Bergen og til UiB Innsikt. Både til dere som her i dag hos oss i Aulaen og de som følger oss digitalt. Denne høsten markerer UiB Innsikt universitetet sitt 75-årsjubileum gjennom å invitere alle 7 fakulteter og Universitetsmuseet til sitt eget innsiktsarrangement her i Aulaen. UiB har en stor bredde i fagmiljøene sine, og alle av dem har sin egen historie. Denne høsten en fin anledning til å bli kjent med det store mangfoldet som har skapt UiB slik vi kjenner det nå. I dag det samfunnsvitenskapelige fakultetet som inviterer til samtale, og dagens tema noe som viktig for hele universitetet, for hele UH-sektoren i Norge, nemlig likestilling. Forskning på likestilling har vært sentralt på det samfunnsvitenskapelige fakultet helt siden det ble etablert i 1970. Og for det samfunnsvitenskapelige fakultet ved UiB, også i tiden før etableringen av fakultetet. Det ferske fagmiljøet her på Nygårdshøyden det ble preget av tiden det ble etablert i, på slutten av 60-tallet og begynnelsen av 70-tallet, med nye strømninger. Og både studenter og mange forskere ønsker da selvfølgelig å gjøre opprør mot det gamle og ønsker å utfordre og forske på maktforholdene mellom kjønnene og likestilling. Det var i denne tiden at kjønnsforskningen ved UiB vokste fram med pionerer som Helga Hernes og Kari Wærnes. Og selv om vi gode på likestillingsforskning, det ikke like enkelt å få det til i praksis. Flere kvinner enn menn tar høyere utdanning her i landet, og slik har det vært i mange, mange år. I fjor var kvinneandelen i studentmassen hele 60% ved universitetene, og det var omtrent like mange kvinner som menn som var stipendiater og postdokker. Men når vi beveger oss lenger opp i de akademiske toppstillingene, så ser vi at kvinner underrepresenterte. I dag 30% av professorene ved UiB kvinner. Og selv om kvinneandelen har dublet seg de siste 20 årene, så det fortsatt en lang vei å gå, og det store variasjoner mellom de ulike fagene. Og så det jo ikke slik at likestilling mellom kjønn skjer bare av seg selv, bare vi venter lenge nok. Og likestilling det kan heller ikke reduseres bare til tall, det handler også om kulturer i akademia. UiB har både en handlingsplan for likestilling mellom kjønnene og en handlingsplan for mangfold og inkludering, og flere av fakultetene har også egne likestillingsprosjekt. Utfordringene med likestilling i akademia de sammensatte, og derfor må vi også arbeide sammensatt med de. Det handler blant annet om å avdekke og motarbeide skjult bias i rekrutteringsarbeidet, og det handler om å sørge for at kvinner kan tildeles meriterende oppgaver på lik linje med sine mannlige kollegaer. Vi har gjort mye for å skape bedre balanse mellom kjønnene på UiB, men i dag skal vi spørre og lære mer av hva forskningen kan si oss om hva vi kan gjøre og hva som gjort her for å skape et universitet som mer likestilt. Og med det en stor glede med å gi ordet videre til dagens ordstyrer, som professor Siri Gloppen ved Institutt for administrasjon og organisasjonsvitenskap. Vær så god, Siri. Tusen takk til rektor Margrethe Hagen for en veldig fin introduksjon, men også for å gi det samfunnsvitenskapelige fakultetet anledning til å være vert for dette seminaret. Og som rektor sa, så har det samfunnsvitenskapelige fakultetet 50 år, og vi var 50 år i fjor, og i alle disse årene så har likestillingsforskning vært viktig på universitetet. Og jeg tenkte vi skulle begynne med og møte noen av pionerene. Det en liten filmsnutt, 4 minutter, fra en film som ble laget for noen år siden av Christoffer Vogt, som nå instituttstyrer på Sosiologisk institutt. Så nå skal dere få treffe de, noen av pionerene. Et av de mest vellykkede elementene i 68-opprøret var feminismen. I de første store studentkullene var det også en del kvinner. Hvordan var det egentlig å komme inn i akademia som kvinne på den tiden her? Det var ikke plass til den
tradisjonell kvinnerolle innenfor universitetet. Unge kvinner tråkker jo inn i et mannssamfunn. Og et mannssamfunn må du huske på med prestisje. Det var ikke mobbing som noen ville hevde, men det var bare tradisjonelle måter å betrakte det kvinner gjorde på. Altså hele vitenskapen er utviklet av menn, hvite menn, med lite familieansvar, for å si det sånn. Ut av den politiske kvinnebevegelsen vokste det fram en ny forskningsretning, kvinneforskningen. Man hadde jo alltid hatt en tradisjon for at forskning vokset ut av politiske bevegelsers problemstillinger. Først var det politikken, og så ble det forskningen. Etter hvert som kvinnefronten ble kuppet av ML-ere, gikk de unge kvinneforskerne ut. Delvis forlot vi bevegelsen frivillig, eller delvis ble vi presset ut. Vi laget et white paper og skrev om hvor totalitær kvinnefronten var blitt. Og det på et vis, kan man si, svekket bevegelsen og gjorde den gjerne mindre bredde. Men samtidig ga det oss anledning til å konsentrere oss om vår forskning. Kvinneforskernes tilnærming til forskning samsvarte godt med den politiske interessen for samfunnsvitenskapelig forskning i tiden. På 60- og 70-tallet så ble jo samfunnsvitenskapene en ny bølge i erkjennelse. Ved at de supplerte og delvis satte sies det som jurister og økonomer og andre profesjoner da før hadde forfektet som mulige løsninger og analyseveier. Maktundersøkelsen og levekårsundersøkelsen kom vel fordi man hadde noen ideer på at dette skulle kunne brukes til forandring. Så det var jo en svær optimisme om at dette her skulle bli en slags teknologi da, for å løse disse problemene. Og det var jo det samme som egentlig, altså kvinneforskningen, vi ønsket jo å forandre. Vi ønsket å forandre denne verden, sånn at den ble bedre for kvinner. Kvinneforskningen passet også godt med den mer generelle, faglige orienteringen i bergensmiljøet. Vi var jo alle opptatt av klasseforskjellene i mye større utstrekning enn man er i dag. I dag finner du jo ikke ordet klasse nesten i kjønnsforskningen. Knut A. Jakobsen skrev jo denne korte og skjellsettende artikkelen om politisk fattigdom. Og han likte jo, og han var til støtte for oss i dette å forske fra bunnen av og representere de perspektivene som ikke var representert i makten, så å si, eller blant maktutøver. Det å se verden nedenfra, fra klienters, fra svake gruppers perspektiv. Det lå jo i tiden, og når vi gjorde skulle forske på det, så var det jo for at vi trodde at det kunne bli bedre. Mm. Så i den forstand var vi jo alle politiske. Men hvordan ble kvinneforskningen mottatt? Vi ble ignorert, vi ble latterliggjort, og noen til og med klarte å gi uttrykk for en viss forakt. Altså, feministene kom og stilte noen ubehagelige spørsmål som ikke alle var glad i. Men det var jo en slik begeistring på det tidspunktet at det egentlig ikke betydde så veldig mye for oss. Jeg ble jo angrepet av en mann på Fornebu fordi at jeg fikk skylda for at hans kone ikke gikk ifra han da. Men hun gikk og la fremfor han på skrivebordet dette intervjuet med meg at menn gjorde så lite i huset og kvinner gjorde så mye. Så ble de sint på meg da. Flere mener at tverrfaglighet var noe av det som kjennetegnet denne første tiden. Det var et veldig tverrfaglig miljø, og Sten Rokkan var en av dem som hele tiden arbeidet for å holde et bredt samfunnsvitenskapelig miljø. Her ser vi jo at i hele fakultet som stod her, så har det vært forskning både på likestilling mellom kjønnene i Kristiansgaten, og hvor vi da møttes regulært når han var i Bergen og leste de samme bøkene og diskuterte det. Han var jo et renessanse. Etnisitet, klasse, som Guy Verne sier, folk i akademia var først og fremst hvite menn med lite familieansvar. Altså det å se på dette som et komplekst bilde, og se på maktstrukturer, se hvordan det henger sammen med makt. For da skulle man jo tro at vi var blitt skikkelig gode på det internt i løpet av de årene. Og når jeg ble prodekanus på SV-fakultetet her i august, og jeg ble en av de tingene jeg gjorde var å se på likestillingsstatistikk, for det hadde jeg egentlig ikke
sett så mye på sånn direkte. Jeg bare tenkte at det var sikkert litt sånn, at det var dårligst. Jeg visste det var 30% cirka kvinnelige professorer, og at det var på en måte jevn økning nedover i systemet. Så ser jeg at på mitt fakultet, som jo har vært her i dag, så er det sånn at vi faktisk ligger under gjennomsnittet på universitetet med 27% kvinnelige professorer. Men at vi bare har 34% kvinnelige førsteamanuenser, det var veldig overraskende for meg. Og at det er enda færre andel av postdoktorene som er kvinner. Det var jeg enormt overrasket over. Særlig fordi at det er så mye som nesten 60% av stipendiatene, men allerede for 11 år siden så var det 50%. Så det er et eller annet som skjer. Og det som jeg også oppdaget, som jeg ikke visste, det var at Institutt for økonomi ikke har noen kvinnelige professorer. De har en kvinnelig professor i bistilling, og får forhåpentligvis veldig raskt kvinnelige professorer, men per i dag ikke. Så jeg tenkte, det er stor forskjell mellom instituttene, det er stor forskjell mellom fakultetene, men jeg hadde trodd at det samfunnsvitenskapelige fakultet var blant de beste. Fordi at, så da tenkte jeg, ok, hvordan er det nå på resten av universitetet? Professorer. Der er matematisk og naturvitenskapelig fakultet har lavere andel, 5%, men ellers er alle de andre bedre. Psykologi har 52% kvinnelige professorer, som er ganske, men ikke ganske langt bak. Førsteamanuenser, noen andre er omtrent på samme nivå som oss, maten og jus, men mange er mye, mye bedre. Medisin har 66%, HF 52%, som er like veldig lavt på førsteamanuenser, så det er noe som skjer hos oss. For en del andre så ser det ut som om det er en pyramide som på en måte veier seg ut. Og det samme gjelder postdoktorer, der er vi bare desidert dårligst. Og det som også er sjokkerende er at vi er dårligere enn vi var i 2009. Da var det 44% av postdoktorene, nå er det 32%. Og sånn er det ikke på de andre fakultetene. Så hva er det som skjer hos oss? Jeg har allerede snakket om stipendiatene. Så hva skjer? Er det fordi at har det med studentsammensetningen å gjøre? Det er noen fakulteter som har merket andel kvinnelige studenter enn oss. Absolutt. Maten har mye dårligere andel, eller mye lavere kvinneandel blant sine studenter, sånn at det er ikke egentlig sånn at man skulle tro at altså det har jo vært en flertall av kvinnelige studenter veldig lenge på SV-fakultetet. Og det vi ser er at hvis du ser på andel kvinner som i løpet på en måte fra student til professor, så er det også blitt skjevere faktisk over tid. Så det er et eller annet rart her. Og det er jo ikke at vi ikke er opptatt av det, for vi er jo det. Så derfor så tenkte jeg, dette må jeg få noen kloke hoder til å hjelpe meg med. Og da tenkte jeg, hvem vet noe om dette hos oss fra litt forskjellige perspektiver? Så samlet jeg sammen et team som dere ser her. De skal presentere de litt grunnigere etter hvert, men det er altså professor Kjell Erik Lommerud for økonomi. Det er Sevil Summa, som er førsteamanuensis på NTNU, og har vært tidligere på UiB. Det er Elisabeth Lysebo, fakultetsdirektør på matematisk og naturvitenskapelig fakultet. Det er Rafael Rosales, som er stipendiat på Senter for klima- og energiomstilling, SET, og som leder den nye stipendiatforeningen på SV-fakultetet. Og så er det professor Lise Rakner fra Institutt for administrasjon og organisasjonsvitenskap. Og disse menneskene har veldig mye og relevant kunnskap om dette. Og de skal få presentere litt grundig sine synspunkter først. De har fått maks 10 minutter hver. Fordi vi er mange, og fordi jeg har lyst til å høre for dere, så kommer jeg til å være streng. Så jeg kommer til å avslutte dere. Jeg kommer til å kutte dere etter 10 minutter hvis dere ikke avslutter i tide. Og jeg vil veldig gjerne ha med både dere fra salen, og hvis dere er noen som følger på Zoom, så kan dere skrive kommentarer som vil bli lest opp, og spørsmål. Kjell Erik, du forsker på arbeidsliv. Du forsker på likestilling, du har vært med i utredningsarbeid på likestilling. Du har også
Du har en lang erfaring som fagforeningsrepresentant i Forskerforbundet her på universitetet. Og du er professor ved et økonomiinstitutt og et fag egentlig som sliter mye med kvinneandelen, særlig toppstillingene. Så jeg tenker du har helt sikkert tenkt mye på disse tingene og har mye kan bidra med å få oss til å forstå hvorfor bildet er sånn som det. Da må du. Hvis noen nå får disse slidene mine fram, så skal vi se. Back kanskje vi prøver en til. Kan du, jeg ser jo ingenting, jeg har blitt en gammel mann. Nå kommer det, vet du. Nå kommer dine slider. Sånn. Ok. Sånn som du formulerte spørsmålet når du skrev det til meg, da, så var det todelt, noe om likestilling i Norge, og noe om likestilling på universitetet. Ja. Så raser jeg går i, ikke sant? Ja. Sånn, jeg leder en del forskningsprosjekter som jo har gått på familiepolitikk, og det er ikke helt det samme som likestilling. Men familiepolitikken er noe av de viktigste tiltakene som har vært gjort for å få til likestilling i Norge. Sånn. Folk har jo en idé om at Norge er sånn verdensmester i likestilling, men jeg skal jo nå snart si at det er sånn en sannhet med modifikasjoner. Men det er altså gjort en masse, sist jeg telte var det 70 milliarder, men kanskje 100 milliarder brukes på sånn barnetrygd, for sånn fødselspermisjon, barnehager og så videre og så videre. Så det at Norge er et rikt land, det er sånn, en av de tingene vi bruker det på som andre ikke bruker på, er familiepolitikk en helt annen grad, ikke sant? Og det har jo gitt kvinner insentiver til å ha en yrkesaktivitet mer enn andre steder, og gjort det mulig. En annen ting som jo har påvirket kvinner i Norge er den solidariske lønnspolitikken. For det er ikke alle steder hvor det er sentrale fagforeninger at også de laveste kvinnene blir løftet opp, men det har skjedd i Norge. Så vi har ført en likestillingspolitikk som har ført til at sånn, det er mange insentiver til yrkesdeltakelse, men det er færre insentiver til liksom, den virkelig spisse karrieren. At hvis du for eksempel bor i Portugal, som er et land med en av de største forskjellene i Europa, så vil jo kvinnelige akademikere sitte og diskutere likestilling og om tjenerne fungerer. Ikke sant? Sånn, det er ikke sant? Sånn, en helt annen verden, sånn, det der å kjøpe seg fri fra familielivet. Og de incentivene vi har hatt, da, de har jo da, jeg klarer ikke å se den klokka, men jeg håper den er der, ikke sant? De har jo virket, så vi har fått en veldig høy yrkesdeltakelse, og kvinnemannslønnskapet er mindre enn andre steder, men det er jo ikke sånn perfekt, det er sånn ca. 85% av mennslønn. Men du kan ta vekk 5% hvis du tar vekk de som jobber deltid, som er veldig mange. Og hvis du tar vekk de aller høyeste lønningene, og for eksempel ser på medianen i stedet for gjennomsnittet, så faller det bort 5% til. Så det er de aller høyeste lønnene og deltid som forklarer mye av kvinnemannslønnskapet i Norge. Og deltiden var også langt over 50%, men nå er det sånn på 40-tallet, ikke sant? Men det er fremdeles sånn at når vi snakker om universitetene, så snakker vi om det jeg kaller for spisset karriere. Men for kvinner flest, så er det altså, det var lenge så var gjennomsnittlig ukentlig arbeidstid for kvinner i Norge var limt på 30 timer. Så man kan si at norske kvinner har innført 6-timersdagen helt på egen hånd og betalt for det selv. Noe av det som også har hendt er at vi har fått veldig høye fødselstall inntil 2010. Noe av den politikken har tytt ut i at det er mange flere familier i Norge enn i andre europeiske land har det tredje barnet. Og det forklarer jo litt på at det er et press liksom, å kombinere hjem og familie, og at det kan være at det da velter uproporsjonalt over på kvinner, og det kan forklare den typen tilpasninger som vi ser. Kjønnssegregeringen i arbeidsmarkedet har også vært sterkere enn i andre land, men det er ikke, dette er ikke noe som forskes på kontinuerlig, så det er liksom noen få som har gjort det, og det er gamle tall. Og jeg tror ikke, det er klart at når vi bygger ut alle barnehagene før alle andre, så lager det kjønnssegregering i seg selv, fordi noen må jo jobbe disse barnehagene.
Men med de tallene som faktisk finnes da, på sånn spredningsmål for yrkesdeltagelsen, har norske kvinner som mer konsentrerte i velferdsstatens yrker enn i andre europeiske og vestlige land. Men så skjer det noe i 2010, som barnetallene som vi trodde vi hadde fikset ved den politikken, begynner å falle, og nå er det jo nesten sånn at vi er nede på sydeuropeisk nivå, i hvert fall der som Italia og Spania og sånne land var for litt siden. En sånn detalj som skulle være litt over 2 for å reprodusere oss, er sånn, mer sånn på 1,4-tallet. Så sånn det er et drastisk fall gjennom 2010. Folk utsetter barnefødselene, kvinner tar, sånn, de dominerer flere og flere utdanninger. Og det tredje barnet faller bort fordi man kommer så sent i gang med barnefødselene. Og det er kanskje også litt større økonomiske forskjeller, så vi ser jo det at en del i næringslivet for eksempel, så ser du jo plutselig, altså det har DNB av kvinnelig toppleder, ikke sant, Hydra av kvinnelig toppleder, så det begynner å, altså den generasjonen som er i sånn 40-årene, begynner å oppføre seg litt annerledes. Det kan tenkes at denne spisse karrierefeminismen vil utvikle seg med de fallende barnetallene, men det vet vi ikke, sånn det jeg snakker om, det er liksom det der breie spektret, altså, og denne, altså Kari Verdis var jo veldig for å løfte kvinner der de var, altså sånn at altså, gi de lønn og levevilkår i de jobben de hadde, og det er på en måte i motsetning til spisse karriereinsentiver, så det er jo to forskjellige veier en sånn feminisme kan ta, og at vi nå kanskje ser en langsom endring. Og da 5 minutter til, så da må jeg bruke det til den andre tingen. Altså, så det kan tenkes det nå, altså det vi ofte har snakket om i akademia, er det like pipeline, og noe av det du sa, altså, det er mange studenter, så faller de bort trinn for trinn. Og da må vi jo passe på det, for hvert trinn. Og det er sånn, men det jeg skal si nå, at det er ikke sikkert det er noen pipeline i det hele tatt. Fordi vi ansetter en 78% utlendinger på veldig mange yrkesgrupper på UiB, og det er ikke de samme utlendingene. Det er noen er stipendiater, og så kommer det inn noen helt andre postdokker, og så kommer det noen inn noen forskere, og så kommer det inn noen professorer, men de er nye hele tiden. Så det er ikke sånn at vi har hånd om folk gjennom et karriereløp mot professor. Og da er lurer, altså, hva er da poenget med, altså da må vi tenke, hva er målet med likestillingspolitikken? Er det å kunne gi folk som for eksempel, sånn, både folk som har langvarig tilstedeværelse i Norge, da, det trenger ikke være norske eller utlandske, at det er muligheten for å kombinere familieliv med et akademisk liv, eller er det bare akkurat å se på prosenten kvinner og sånn i nyansettelser? Fordi det jeg har sett på, i motsetning til deg, jeg har sett på nyansettelser. Ikke sant? Og det er noe av fordelen med å være en tillitsvalgt, at du har tilgang på de store Excel-arket over alle de ansatte, ikke sant? Så du har litt bedre data enn du har, ikke sant? HF er helt ekstreme, ikke sant? Så hvorfor er det forskjell på fakultetene? Det er veldig, veldig store forskjeller på hvor mange som kommer fra utlandet, og hva det betyr for likestilling. Så de siste, det er sånn, cirka 5 årene, så har det kommet til 19 nyansatte på HF. Det er en kjønnsbalanse. Og nesten alle er utlendinger. Det er de tre kvinnene som har norske navn, da har jeg gått om navn, og så vet jeg at hun som er dansk, vet jeg er dansk og så videre, så jeg bruker litt det jeg vet også. Så alle er på norsk språk, altså norsk lingvistikk, eller norsk som, altså som, bortsett fra norsk, så er alle utlandske. Nå er det, etter jeg tok ut datene, så er det ansatt en kvinne i arkitekturhistorie, men ok, HF ansetter bare utlendinger i flere år. Og, ikke sant? Og jeg tror at de styrer mot at HF blir noe helt annet enn det er, hvis de skal fortsette den politikken, men det er jo liksom å bry seg om hvordan stipendiatene og postdokene på HF har det for å få fram folk, det er jo helt irrelevant, for vi skal ikke ansette det. Så kommer vi til SV da. Der er det jo sånn, utlandsraten disse sånn, siden 2017 er på ca. 75%, 3/4. Ikke sant? Så du kan, og sånn, og det er ikke fullt så mye, men det er fremdeles et av de fakultetene som mer enn de andre ansetter fra utlandet. Og på SV så er det på HF får tak i kvinner, altså når de ansetter folk i
spansk didaktikk og så videre, så kommer det folk fra utlandet, men de er kvinner. Men hos oss så ansetter vi mannlige utlendinger. Og det er noe av forklaringen på det du lurer på. Hvorfor blir det verre og verre? Vi ansetter fra et marked av folk som dette akademiske... Det er en enorm akademisk overflow i verden akkurat nå. Så du kan få veldig gode søkere. Og så tar du den beste. Og det vil være en mann som har gjerne vært postdoc i mange forskjellige land på en gang. Eller så etter hverandre. Og som og ikke har barn, kanskje ikke noe familieliv, og så detter alle med et familieliv vekk, og så gidder de ikke å ta postdoc engang. Og mange av disse her på Informedia, av disse nye, som jo bare ansetter menn. Så tok jeg at det finnes så mange fakulteter, og jeg hadde tenkt at på 10 minutter får jeg ikke tid til alle. Men psykologi og medisin har noe av det samme felles, at de har funnet på grunner til å ansette norske. På psykologi så sier de at hvis du skal være klinisk psykolog, så må du kunne snakke med pasienter med sånn være helt flytende på norsk på en gang. Og det gjør at nesten alle er norske, og det er en enorm kvinnedominans, både på sånn de kliniske fagene på psykologi og pedagogikk og Emil. Så det går an hvis man altså sånn vektlegger det kunne flyte norsk. Så kommer man inn i et sånt marked hvor man ansetter veldig mange norske kvinner, og da vil jo denne like pipeline bli relevant igjen, men på psykologi, men ikke på HF og SV. Medisin ligner på dette, at der er det jo kombinerte stillinger med sykehuset, og det fører til at det er ansatt veldig mange kvinner og veldig mange norske. Så når man lager tall for hele universitetet, så kan man gå vill, fordi det kan 40% av de unge førsteamanuensene på UiB er kvinner. Og mange av de er sanne, og de virker helt i orden på et vis. Men det er enorme fakultetsmessige variasjoner, og bortsett fra på HF, hvor man ansetter kvinnelige utlendinger, så er det dette med at vi nå går i utlandske miljøer og skal skaffe de beste førte at vi plutselig begynner å få flere menn, at det går den gærne veien. Så jeg kommer jo fra en generasjon med sånn 7-8 mennesker, de professorene på økonomi, og vi er jo like gamle, ikke sant? Og vi pusher 70, og etterpå skal vi pushe grava, ikke sant? Vi sitter og fyller opp alle stillingene, og da blir det ikke noen kvinnelige professorer, men det jeg lurer på når vi pensjonerer oss, at det kommer til å gjenta seg. Jeg hadde jo tenkt at dette skulle løse seg nå, fordi vi blir dekanatet, tvinget til å gå internasjonalt, ikke sant? Og der er det alltid en mann som vinner. Ja. Tusen takk. Veldig, veldig mange spennende tanker fra deg. Sevil, du forsker på Likestilling Akademia. Og du har nettopp kommet med en bok, den ligger der, så du kan gjerne vise den fram. En bok om Gendered Academic Citizenship. Og du har også vært ansatt på universitetet. Du er nå på NTNU, men du er en bistilling. Jeg har en bistilling her. Men du har også i mange år vært ansatt i forskjellige stillinger, midlertidige stillinger, på universitetet i Bergen på sosiologi. Så jeg er veldig spent på ditt perspektiv inn på dette. Hvorfor er akademisk likestilling så vanskelig, og hvorfor er det vanskeligere for oss på SV-fakultetet, ser det ut til, enn for mange andre? Takk for det. Jeg kan ta den. Ja, og så vil jeg først nevne at Kari Wærnes, som vi så på filmen, hun er en av de grunnene at jeg er her. Jeg er opprinnelig fra Tyrkia og kom som masterstudent med en stipendiat, og så planen var å reise etter 2 år, men så fikk jeg doktorgradsstipend i samarbeid med Kari Wærnes, og så hadde jeg en postdok i samarbeid med Annisen, og så havnet jeg litt i midlertidige stillinger. Sant? Og så har jeg forsket på, jeg har vært interessert i kjønn og likestilling fra starten av. Helt siden jeg reiste fra Istanbul til Bergen, så begynte jeg å observere forskjellene. Så ville jeg skrive min masteroppgave om en sammenliknende studie av Tyrkia og Norge. Jeg var også interessert i kvinner i arbeidslivet og familiepolitikken, sant? Forskjellene der. Så
Etter hvert var det et EU-prosjekt som jeg har vært faglig koordinator for, med fokus på dette begrepet medborgerskap, gendered citizenship. Og der, det prosjektet het Gendered Citizenship in Multicultural Europe. Og vi har, jeg var med å utvikle med et, det var mange feministiske forskere inkludert, en sånn feministredefinert medborgerskapsbegrep, som fokuserer ikke bare formelle rettigheter og plikter i det offentlige sfære, men også deltagelse i alle livssfærer, som økonomisk, sosialt, kulturelt og intim i familien, kroppslig medborgerskap. Så det var et sånn flerdimensjonalt rammeverk for å analysere kvinners deltagelse i, og krav til likestilling i forskjellige samfunnsfærer. Og etter det prosjektet fikk vi et, også, problemene du nevner er jo interessant selvfølgelig, og forskningsrådet har etablert et forskningsprogram, Balanse heter den. Og så har vi i 2013, vi har fått midler til et balanseprosjekt. Ja, jeg tar den først. Det var sånn kort navn, Balanse Bergen. Og det hadde fokus på kjønnsbalanse i forskning og forskningsledelse ved forsknings- og utdanningsinstitusjoner i Bergen. Og det var ledet av tidligere likestillingsrådgiver Anne-Marie Skarsbø, og Gry Brandser og jeg hadde ansvar for forskningsbiten. Så det var et samarbeidsprosjekt med den, høyskolen i Bergen, nå er det høyskolen på Vestlandet, og Havforskningsinstituttet også. Så vi har hatt... Og så ideen da, å samle innsikt fra de to prosjektene, for å, vi har utviklet et nytt begrep, gendered academic citizenship, for å analysere disse litt skjulte og uformelle prosessene i akademia. Og det har jeg utviklet i samarbeid med to veteraner på feltet, Pat O'Connor, som er professor emeritus ved Limerick Universitet i Irland, og Nicky Lefeur, som er dekan ved Lausanne Universitet i Schweiz. Så det er viktig å si at det er et samarbeidsprosjekt. Men jeg har redigert boka. Jeg vil kort oppsummere hva det går i. Jeg synes det fungerer fint for å gi... Også, akademisk medborgerskap er ikke så mye brukt. Kanskje det er helt nytt for noen av dere. I USA brukes det litt mer, og så der refererer de til disse på en måte aktivitetene utenom undervisning og forskning, som blir da komitéarbeid, fagfellevurderinger, alt du gjør i tillegg til, som er litt usynlige og ikke alltid, det gir ikke så mye utdeling i akademisk rekruttering. Men vi bruker det på en litt annerledes måte. Vi prøver å se på dette med flerdimensionalitet, hva som skjer på systemnivå som påvirker med likestilling i akademia, også organisatoriske nivå og individnivå. Og på systemnivå er det jo nå likestrekk i alle land i verden, men også vi har fokus på Europa. Her skjer det jo dette med økt fokus på markedsmekanismer, ved å importere ideer i styring av høyere utdanningsinstitusjoner for å effektivisere. Og så vi kaller dette... vi bruker et generelt begrep, akademisk kapitalisme. Så for å beskrive disse sammenhengende prosessene av kommersialisering, resultatstyring, og så økt krav til å hente eksterne forskningsmidler. Så vi kaller det system på systemnivå akademisk kapitalisme. Og så ser vi på organisatoriske nivå, dette med rekrutterings- og oppbruksprosesser, som er veldig viktig. Også akkurat der økende konkurranse og hva det betyr for likestilling. Så vi i boka vi fokuserer også på andre EU-prosjekter som viser at der i den rekrutteringsprosessen er det jo
jakten etter akademisk ekscellense, og så opererer de ofte med en, den ideelle ekscellente akademikeren er ofte en som er veldig mobil internasjonalt, helst uten familieforpliktelser, og som kan jobbe døgnet rundt for å bygge opp et CV uten hull. Og det har ikke stillingskonsekvenser. Og på individnivå er vi opptatt av mikropolitiske praksis, som det betyr jo hvordan uformell makt påvirker fordeling av oppgaver, ressurser og anerkjennelse. Og da har vi spesifisert tre nøkkelelementer av akademisk medborgerskap. Første er medlemskap, også anerkjennelse og tilhørighet. Så vi må se på både medlemskapsdimensjonen som gir rettigheter og plikter. Og den er ofte relatert til det formelle arbeidskontrakten, sant? Hva slags medlemskap du har. Men anerkjennelse er ikke relatert til bare de formelle rettighetene, men mer på det organisatoriske nivået. Og det gir mer makt, stemme og respekt. Også muligheter på en måte du har å delta i viktige arenaer i akademia, og at makten du har til å ta avgjørelser. Og så ser vi på tilhørighetsdimensjonen, som da gir en følelse av å passe inn og ha rett til å være der. Ja, ok. Vi da har formulert akademisk medborgerskap som skapes gjennom samhandling mellom disse tre elementene. Så vi skal ikke bare se på medlemskap, men også anerkjennelse og tilhørighet. Og da har vi utviklet fire idealtyper. Det første er fullt akademisk medborgerskap. Det er de som har fulltidsfaste stillinger, sant, med sikker lønn og rettigheter. Og så er det begrenset akademisk medborgerskap, som er da assosiert med stillinger med, som er litt mindre prestisjefylt, og lavere muligheter kanskje for forfremmelse. Og her, det kan være knyttet til arbeidskontrakt, men også kan være knyttet til spesifikk forskningsfelt den akademikeren har, eller metodene de bruker. Så noen føler at de er begrenset, og så da føler mindre anerkjennelse og tilhørighet. Og dette med transisjonelt akademisk medborgerskap refererer til de midlertidige stillingene. Og her vet vi for eksempel postdokkene, de øker i antallet, og de har jo lange perioder, ganske også på en måte begrenset akademisk medborgerskap, men de kan også falle til det fjerde idealtypen, som er ikke medborgerskap, non-citizenship. Og her refererer vi til det akademiske prekariatet, og det øker også i Norge, men særlig i Europa. Det er mange med veldig korte kontrakter, veldig korte 10% stillinger, og de jobber jo, også de er midlertidige, og det har, akademisk kapitalisme generelt har resultert at det er en økning der. Så vi, som sagt, baserer oss både på innsikt fra Balansebergen-prosjektet, hvor vi kunne finne at dette med økende konkurranse hadde kjønnede konsekvenser. Og så, jeg kan kanskje si litt mer om det på diskusjonen, jeg må avslutte nå, men generelt, dette ukritisk jakt, man må være tenke litt gjennom, det er jo umulig egentlig å være helt objektiv i rangering av kandidater som er så lik etter hvert. Så man må være litt kritisk når man tenker på hvordan man skal tenke på akademisk ekscellense. Tusen takk, Sevil. Det var utrolig interessant. Takk. Det var veldig, veldig takk for at du bidro med de perspektivene. Rafael. Du er stipendiat. Du er også leder for stipendiatene på SV-fakultetet, den nye stipendiatforeningen. Du er også, du har bodd i Norge i mange, mange år, men du har også en utenlandsk bakgrunn. Og den typen, altså den gruppen, stipendiatgruppen, er jo mer mangfoldig, både når det gjelder bakgrunn, etnisk, når det gjelder kjønnssammensetning, på mange dimensjoner enn ansatte totalt sett. Så
det som jeg har bedt deg om å reflektere over, er jo på en måte fra deg og den gruppen. Hvordan ser dette ut? Kari Verne snakker om å se det nedenfra, og på en måte så er dere jo langt opp i systemet, men det er jo likevel i forhold til de faste stillingene, og her er vi jo der i Sevels sitt landskap. Altså, dere ser det jo på en måte nedenfra da. Hvordan ser da du de dynamikkene og barrierene? Ja, så jeg må bare begynne med at jeg ble litt forvirret da jeg ble spurt om å være med på denne panelsamtalen, fordi jeg hadde en oppfatning om at den ville handle litt mer om kjønnslikestilling. Men jeg ble likevel overtalt, fordi som vi har snakket om frem til nå, så handler likestilling om mye mer enn kjønn. Og det er viktig å ta den debatten nå, eller den samtalen. Og ja, det er viktig å snakke om bred likestilling, både i arbeidslivet, i akademia generelt, og i samfunnet ellers. Så jeg fikk en uke til å ta kontakt med stipendiatene på fakultetet, og må begynne med at jeg ikke kan snakke på vegne av alle, men jeg har forsøkt å samle en del forskjellige synspunkt, og koble det til min egen erfaring også. Så jeg vil fremheve tre samtaler som jeg har hatt den siste uken. En stipendiat sa til meg at utenlandske forskere kan mangle de samme mulighetene til å skaffe seg et nettverk som norskfødte forskere kan ha. Samtidig som de kan ha det vanskelig når det gjelder kunnskap om hvor man skal søke, eller hva som er forventet i søknadsprosessen. Ellers søker de stillinger der det kanskje finnes en kandidat som allerede er sånn favoritten, og det kan gjøre det vanskelig av og til. En annen stipendiat spurte om kvinnelige studenter eller studenter med utenlandsk bakgrunn i det hele tatt oppfordres til å vurdere en akademisk karriere, og peker på at det kan være vanskelig å finne motivasjon til å finne eller til å søke arbeid et sted der ingen ligner på deg. Denne stipendiaten mener at det kunne hjelpe hvis fakultetet begynte å prioritere mangfold ved ansettelse av førsteamanuenser, og sier at det kunne være motiverende for stipendiater å se at andre lik dem får opprykk. Og det er jeg enig i. En tredje stipendiat oppsummerte barrierene som vi ble spurt om med tre hovedpunkt som jeg vil snakke litt mer om. Språk, likestilling som begrep og samfunnsforretninger, forventninger. Og språk som barriere betyr ikke bare at universitetet må sørge for at ansatte får muligheten til å snakke eller lære norsk. Det er en utfordring i seg selv. Men det å lære seg norsk blir ofte ikke nok. Når noen har det minste tegnet på en aksent, blir man tvilt på fra første stund. Nordmenn er flinke til å gratulere folk med forbedring i språkferdigheter, og til å kommentere at man er flink i norsk. Men når det gjelder ansettelsesprosesser, kan det motsatte skje. Språket blir brukt som en unnskyldning til å velge noen andre. Det blir rett og slett aldri god nok. Man blir veldig nervøs når man må snakke eller selge seg selv på et annet språk enn morsmålet, og man får ikke en benefit of a doubt, litt som Sevil snakker om. Dette fører meg til det andre punktet om likestilling. Likestilling brukes i det norske samfunnet som en prioritert verdi. Men det kan oppfattes som om likestilling handler mest om kjønn og noe om nedsatt funksjonsevne. Likestilling mellom folk fra ulik bakgrunn blir ikke nevnt så ofte i ansettelsesprosesser. Og positiv særbehandling går ikke så mye lenger enn å kalle folk inn til intervju. Arbeidsgivere bes om å vurdere å kalle inn lavere kvalifiserte søkere fra en underrepresentert gruppe til intervju, men de må kanskje bes om å gi folk den muligheten som er nevnt. Det hjelper ikke å bli kalt inn til intervju hvis intervjueren har fordommer om at søkeren ikke
kan tilpasses arbeidsmiljøet, eller ikke kan bli tryggere i språkbruken, på språkbruken. I verste fall får man beskjed om at man er overkvalifisert til jobben. Og det bidrar til en ond sirkel av enten midlertidighet eller arbeidsledighet. Det tredje punktet handler om hva det norske samfunnet forventer av folk fra ulike bakgrunn. Samfunnet i Norge er veldig homogent, og i samfunnsdebatten snakkes det ofte som om alle med utenlands bakgrunn er en homogen gruppe utlendinger som kommer til Norge for å få bedre livskvalitet. Men det er selvfølgelig ikke slik. Det er sant at noen flytter til Norge fordi de flykter fra hjemlandet eller fordi de vil ha andre arbeidsvilkår. Men det kan føles som om samfunnet tar oss for gitt. Vi som har kommet til Norge må tilpasse oss og forstå at måten ting fungerer i Norge er den riktige måten å gjøre ting på. Hvis en arbeidsgiver vurderer det slik at en arbeidstaker ikke kan tilpasses uskrevne regler og prosesser i arbeidslivet, går man ikke videre i ansettelsesprosessen. Man blir sett på som noen som trenger mye opplæring, i stedet for å være produktet av mye erfaring fra norsk arbeidsliv, en asset. Jeg kjenner meg igjen i mye av det den tredje stipendiaten snakket om. Jeg måtte selv gjennom mange intervjuer før jeg fikk denne stillingen, og ble fortalt mange ganger om at norsk nivået var grunnen til at jeg ikke fikk jobben. Selv om folk kommenterte hvor godt jeg hadde formulert søknadsbrevet, selv om jeg hadde bevis på at jeg hadde tatt den vanskelige språkprøven som finnes og bestått den. Da jeg ble intervjuet i fakultetet, valgte jeg å snakke på engelsk og følte at jeg kunne være meg selv. Jeg klarte å holde roen, og så velge å vise mine norskverdigheter mot slutten av intervjuet. Nå jobber jeg innenfor et veldig kjekt arbeidsmiljø, men jeg vet at hvis jeg skulle søke en postdoktorstilling, så måtte jeg konkurrere med andre søkere både i Norge og i utlandet. Spørsmålet blir da om fakultetet satser på folk allerede i Norge, og hvordan de kan sørge for det i ansettelsesprosesser. Det kan være vanskelig å føle at man må tilpasse seg en gruppe som ser annerledes ut enn deg, som kanskje har andre måter å tenke på, og som man føler kommer til å sette søkelyset på deg fra første stund. Hvis det presset fortsetter etter at man har begynt i en stilling, spesielt en midlertidig stilling, reduserer motivasjonen til å søke fast stilling. I tillegg hindrer det kanskje muligheten for at man som stipendiat, i mitt tilfelle, blir ferdig i tid, og faktisk kan søke faste stillinger. Da blir det lettere å vurdere jobb andre steder. Jeg må gjenta at det sikkert finnes mange forskjellige meninger om det, og jeg håper at dette er begynnelsen på en lang samtale. Tusen takk, Rafael. Det var veldig nyttig og veldig interessant å høre. Og takk for at du har ikke bare delt dine egne perspektiver, men også flere av dine kolleger. Takk. Lise, du har vært opptatt av at vi må tenke mer grunnleggende på likestilling. Ikke minst i forhold til studentene. At når vi tenker på likestilling, så må vi se lenger nedover i systemet. Og på samme måte som Sevil, så vil du også dette at det handler om mer enn bare antall. Men det handler om kultur. Kan du si mer om det? Ja, tusen takk, Siri, og tusen takk for Sevil. Du kan bare legge opp den. Jeg har bare én slide, så den kan jeg bare legge opp. Vi har fått litt forskjellige oppgaver her av Siri, og min oppgave har, jeg tror egentlig jeg skal plassere den i denne her tilhørighetskategorien av de som Sevil dro opp. Og det er, hvordan kommer man inn i dette miljøet? Hvordan overlever man i dette miljøet? Og hva er ansvaret til oss som på en måte da er på innsiden? Og det jeg skal si i dag, det er egentlig at det er alle de bitte, bitte små bekkene
som til sammen utgjør, unnskyld at jeg sier det, et utdatert, kjønnet utdannings- og arbeidsmiljø ved Universitetet i Bergen og SV-fakultetet. Nå skal jeg snakke om de bittesmå bekkene. Jeg skal begynne her. Dette var min oppvekking. Min egen, altså egentlig min bevisstgjøring om min egen rolle i dette markedet. I denne i livet over glasskuppel, eller på toppen der. Jeg var på innsiden. Nå skal jeg si deg noe som fryktelig flaut, som jeg nesten aldri innrømmer. I 2005 så ble jeg professor på Universitetet i Bergen. 2005. Det heter at jeg den første kvinnelige professoren i statsvitenskap på Universitetet i Bergen. Det rett og slett bare flaut. Altså, så det faktisk sannheten. Det var ikke 1985, det var i 2005. Men jeg på innsiden, nei. Og denne oktoberdagen for noen år siden i pøsende regn, sto jeg på rett her borte på Synneshaugen og spant i forelesningssalen. Så oppdager jeg en ting. Jeg har alle guttene. Altså, jeg har alle guttene i min hule hånd. De svarer på spørsmål, de er med, kommer opp til meg i pausen, jeg prater med dem. Neste gang jeg kommer, så har jeg noen kjente fjes, selv om det er flere hundre. Det er alltid gutter. Og jeg kan de, og jeg har de. Men jeg får ikke med meg jentene. De er ikke med og danser. De svarer ikke på spørsmål, de deltar ikke. De kommer ikke og snakker med meg i pausen. De bare sånn. Og så begynner det her å bli ubehagelig. Og så begynner jeg å tenke på at det jeg egentlig er ferdig med å gjøre. Det er å reprodusere hele denne kronprinskulturen som jeg er opptatt i. På dette universitetet, der jeg kom som student, tilbake i 1985. Hva er kronprinskulturen? Jo, det er akkurat dette. Gutt, flink, ambisiøs, sitter foran, tar notater, stiller gode spørsmål, prater med foreleseren i pausen. Du skal velge deg en vittas, du har dårlig tid, du kommer på han der, og så har vi det gående. De små, for det er de små uformelle tingene, denne ansettelsen som bare er en måned eller noe sånt, så jeg trenger ikke noen stor utlysning. Jeg husker han der på første rad. Han stilte det gode spørsmålet, jeg kjenner han. Det er kronprinskulturen. Here we go. Jeg var del av den. Jeg sto der i en oktoberdag og tenkte, jeg reproduserer hele den kulturen som jeg kom inn i. Det jeg da gjorde, det var at jentene måtte sitte igjen. Jeg ba alle guttene gå hjem, og så spurte jeg jentene, altså, hva skjer her? Hvorfor kommuniserer ikke vi? Hvorfor svarer dere ikke? Hvorfor vil dere ikke leke med meg? Sånn? Og det var gøy. For jeg ble helt satt ut av de svarene jeg fikk. Det ene var, først, du holder tilbake helt feile folk. Det er ikke vi som er problemet, det er guttene. De sitter der og tror de er på videregående skole fremdeles og tyter og tyter og tyter. Og vi vil jo høre det du har å si. Maestroen, liksom. Det var liksom det ene, og det andre var, vet du hva? Forrige forelesning så tok jeg opp hånden. Og så han som satt ved siden av meg, han gjorde sånn. Herregud, så lenge skal du snakke? Og det var så ubehagelig at jeg tenkte, det skal jeg aldri gjøre igjen. Det vi snakker om her, det er jo selvfølgelig imposter syndrome og mikroaggresjon. Og dette her, at denne hevingen av øyenbrynet, denne der, virker 10 ganger så sterkt på en kvinne som på en mann. Og det er en bitte liten bekk som får en stor betydning. Dette ballet ville på seg. Det var en student i sal som var journalist i Studvest og skrev om dette at jentene måtte sitte igjen. Og det ble nå en voldsom sånn nedlasting og klikking og debatt rundt dette. Og vi ble invitert til å ha podcast i BT. Vi ble liksom. Og da skjedde noe annet veldig gøy, for flinke journalister i Studvest, de begynte da å ringe rundt til andre forelesere, som inkludert var på det tidspunktet, vår rektor på det tidspunktet, som ikke var Margaret, som sa at dette har jeg aldri opplevd. 4 av mine mannlige kollegaer, dette har jeg aldri opplevd. En tillot seg å kalle det gakk-gakk-journalistikk. Fair enough. Det vi var da utsatt for, meg og de kvinnelige studentene som hadde skrevet om dette i Studvest, og de jentene som da var opptatt av det, er jo det som jeg kaller god gammeldags mansplaining. Dette er ikke noe viktig, og dette er ikke sant,
For jeg har ikke opplevd det. Sånn blir veldig mange kvinner, veldig mange jenter, som opplever små kjønnete stikk, en sarkastisk kommentar, et hevet øyenbryn, sånne ting. Den type kommentarer møter dere ofte. Det der kan ikke være så farlig. Det har ikke jeg opplevd. Mange sånne små bekker. Hva gjør du da? Hvis du er forsker, så tenker du, det her skal jeg finne ut av. Og så vi gjorde jo rett og slett et eksperiment. Vi hadde noen som jeg ikke visste hvem var, det kom noen samarbeid med noen fantastiske damer på biologi, som det satt studenter bak i salen, og de talte. De talte håndsopprekninger og folk som svarte på spørsmål. Og på slutten av semesteret så fikk vi et svar. Og det var egentlig et veldig gøy eksperiment, for det var på et kurs som heter Sampol 100, som mange av dere kjenner, der det er mange forskjellige forelesere som kommer inn. Tallet var helt forferdelige. Det var altså da 91% av hendene som gikk i været var mannlige hender. Det var verre enn noen av oss hadde trodd. Det er mange forklaringer på dette. Og likestilling i akademia er mye større enn mye av det jeg har snakket om nå. Men dette er en bitteliten, men det er en enormt viktig del av det. Fordi vi må snakke også om dette. Og vi må snakke om hvorfor det er sånn at den akademiske kulturen, det skjer noe, jeg pleier å si, det skjer noe med jenter fra de går fra Amalie Skam og opp til UiB. Den bakken opp der gjør noe med dere, jenter. All den selvtilliten som dere har i videregående, det er akkurat som den blir borte. Og vi må bruke dette i undervisningen. Og vi må snakke om det. Og det gjør jo jeg. Altså, disse tallene her og denne forskningen her, den bruker jo jeg i undervisningen. Litt for å bevisstgjøre dere. Men hva er det underliggende her? Du snakker om liksom, akademisk kapitalisme. Det er et fantastisk godt begrep. Men det er jo det at vi er inkludert meg selv, som da er en del av denne komprinskulturen. Altså, vi kvinner i akademia. Vi er heller ikke kjempeflinke på likestilling og på å behandle folk likt. Fordi vi alle er vi blir en del av det som du har beskrivet, som en slags hvit kjønnestruktur, som på en måte karakteriseres, det er det som karakteriserer akademia. Og denne kulturen her, hvis ikke vi jobber litt, tenker litt radikalt, så kommer vi til å reprodusere den, både kvinner og menn. Det er ikke sånn at det er bare menn som diskriminerer kvinner i akademia eller studenter. Det gjør kvinner også. Vi som har brutt dette glasstaket som sitter der, har liksom kommet på innsiden i denne øverste kategorien din, som du har helt rett i, er jo en veldig trygt sted å være. Vi tar ofte opp i oss i disse nedarvete kulturene, og de sitter på en måte i veggene. Og det er fremdeles sånn at jeg må ta meg i dette. Fryktelig lett å alltid henvende meg til han gutten på første rad som er kjemperask med å rekke opp hånden. Ikke sant? Poenget mitt det at det er alle disse små øyeblikkene som er små i det store bildet, men hver gang de oppleves så er de kjempesterke for den som opplever det. Og vi har egentlig ikke greid å gjøre noe med dette. Vi har ikke endret strukturene. Vi har ikke endret insentivene. Vi har ikke endret væremåtene. Vi snakker fremdeles om, denne må du tåle. Ok, gå videre nå, den tåler du. Sant? Jeg sier til studentene, ikke vis tårer, den tåler du. Sant? Så det er jo en del av disse nedarvete strukturene, ikke sant? Vær tøff, ikke vis følelser. Det her rammer menn, det rammer kvinner, det rammer etniske kjønnsminoriteter, det rammer oss alle, fordi vi hele tiden reproduserer et akademia. Jeg kunne sagt fra 1990-tallet, men jeg kunne også sagt fra 1450-tallet. Vi er på sett og vis alle en del av disse gamle rollemønstrene. Og vi må se på det, og vi må være villige til å snu det. Vi må kjenne på det og gå i hverandres sko. Det handler om å se hverandre, det handler om å være villig til å endre kulturen. Og helt til slutt så skal jeg låne et sånn fotballbegrep som jeg fikk av en mannlig akademik, en venn av meg, som sier det. Det er klart, Lise, at vi har et problem.
Altså hvis det sånn at vi antar at intelligens likt fordelt mellom ulike etniske grupper og kjønn, og hvis det sånn at akademia stort sett befolkes av hvite menn, vel, da det jo faktisk sånn at en hel høy med folk som skulle spilt i fjerde divisjons fotball, spiller i Eliteserien. Og det må vi ta inn over oss. Og noe av det handler om å endre kulturene. Tusen takk, Lise. Nå har vi fått utrolig mange viktige innspill fra forskjellige ståsteder. Og jeg tenker vi ser at det åpenbart mange interessante dynamikker. Noe handler om kultur. Ulike aspekter ved kulturen. Noe handler om en av de tingene som du sa, kanskje legge med, at det forskjellige insentiver, ikke sant? At du har på en måte, du har likstilling som et ønske, samtidig så har du på en måte et eksellensimperativ som ganske stramt definert, og som på en måte veldig ofte trumfer. På en måte kan du si at det lite eksternt press på likstilling i akademia, at man har en ganske hierarkisk kultur som har lite eksternt press. At det er noe av det som skjer. Men jeg føler jo at jeg har fått et bedre bilde av utfordringene med å sitte her. Og så tenker jeg, MatNatt, Elisabeth, du fakultetsdirektør på MatNatt. Dere har også en stor utfordring med likestilling. Dere har vært lenger fremme med å si dette må vi gjøre noe med. Dere har etablert et ambisiøst prosjekt som heter Gender Act, som du leder. Fortell oss om det. Ja, som du var inne på, tusen takk for det, Siri. Som du var inne på, så ligger vi jo dårlig an når vi ser på tallene, og det er klart at denne her pinsettgrafen her, som viser utvikling gjennom de ulike stillingskategoriene, altså den kamuflerer jo også da at det er innenfor fagene, innenfor MatNatt, så er det også betydelige forskjeller. Vi har i mange år på MatNatt hatt handlingsplaner for likestilling, og vi opplevde da vi kom til 2020 at vi plutselig fikk en dropp, et viktig virkemiddel for oss for å øke kjønnsbalansen i toppstillinger har vært å tilsette i førsteamanuensis. Men så opplevde vi plutselig da at når vi så på tallene våre at av de 10 siste vi hadde tilsatt, så var det bare én kvinne. Og da skjønte vi at dette, vi vet jo at det går ikke av seg selv, men vi skjønte at vi måtte gå mye mer drastisk til verks. Og da søkte vi forskningsrådet om et likestillingsprosjekt som heter Gender Act. Og det i tillegg til at balanseprogrammet, som Sevil også har fått søkt og fått midler fra, så det er et forskningsprogram, men det er også et tiltaksprogram. Og det passer jo veldig bra for oss fra MatNatt, fordi at vi er jo praktikerne her. Vi vil ha endring, og vi er avhengig av å gjøre den endringen og iverksette tiltak som kunnskapsbasert. Vi ønsker å oppnå en kulturendring som gir langsiktig og bærekraftig kjønnsbalanse på fakultetet som helhet, både gjennom kunnskap og gjennom tiltak. Vi ønsker å bidra til å etablere et mer likestilt karriereløp for kvinner og menn ved fakultetet. Og det er klart, da må vi også ta hensyn til at vi rekrutterer også internasjonalt, sånn at dette er noe med også å være en del av det store internasjonale forskersamfunnet. Og vi hadde flere kunnskapskilder. Forskningsrådet har jo hatt dette balanseprogrammet i mange år, så det er gjort også mye forskning i den forbindelse. Det var viktig for oss. Så er jo også likestilling og kjønnsbalansearbeid, det er også kontekstavhengig, sånn at MatNatt UiO, vårt søsterfakultet på Universitetet i Oslo, de hadde et prosjekt som het FRONT, Female Researchers on Track. Det de har funnet derfra, det samsvarer også veldig med internasjonal forskning, som viser at frafallet av kvinner i akademia, i tillegg til liksom generelle holdninger i samfunnet,
hänger samman med en rekke samverkande faktorer. Så det är inte en enkel ting, men det är mycket som virker samman här. Hade det varit en enkel ting så hade detta varit löst för länge sedan, men det är många ting som virker samman. Ofta är det också obevisste faktorer som skapar en könnet organisationskultur, sånn som du också gav ett exempel på, Lise. Och i tillägg till balansprogrammet och front och kunskap därifrån så är det ett annat balansprojekt också som heter likestilling nedenifrån på NTNU. Och igen detta med kontext, detta är viktigt att det är knyttat till den kontexten folk är i till dagen. Och så våra källor är ju då både erfarenhetsbaserat och kunskapsbaserat. Och vi ser ju både erfarenheter och kunskap visar att karriärmöjligheten i akademia inte är könslikestilt. Det hade tallen våra sett helt annorlunda ut än det vi har sett här idag också. Och könsskevheten skylles inte bara eftersläp. Det är ju långt fler kvinnliga studenter och stipendiater nu än för, men likväl så är det treghet uppover i de högre stillingskategorierna. Och meritokratiet som vi har väldigt tro på, det är inte könslikestilt. Så traditionellt så har vi också då gjort kompenserande tiltak för detta här. Vi sätter klosser under för att pröva och få en ändring, men det skapar ju inte varige bärkraftiga ändringar. Då måste vi göra något med gärde. Där den kulturen som skapar och upprätthåller disse kjønnede organisasjonene, det er jo de vi først og fremst må angripe. Samtidig så tar det tid, så vi må ha litt sånn to tanker i hodet samtidig. Og det bygger da Gender Act-prosjektet vårt mye på. Basisen i prosjektet er kunnskap. Vi er i en kunnskapsorganisasjon, og vi får ikke endre ting hvis vi ikke har kunnskap om det. Så både å øke innsikten hos våre ansatte og hos våre ledere om aspekter og perspektiver ved kjønnet organisasjonskultur, og hvilken effekt den faktisk får i hverdagen. Vi ønsker å motivere og støtte ledere til å gå fra innsikt til handling, og derimellom ligger det noe refleksjon, som Lise også har tatt oss litt inn i og gitt et eksempel på. Vi ønsker å få en langt bedre kjønnsbalanse i vitenskapelige toppstillinger og i toppforskningsledelse, for vi er på en konkurransearena i MNT-fagene, og det er en viktig rammebetingelse i dette arbeidet. Nettverksbygging er viktig for oss, og karriereutvikling. Så med andre ord, det er både et kulturelt og et strukturelt endringsarbeid i vårt prosjekt. Det er identitetsarbeid, og det er også konkrete tiltak inn mot viktige prosesser og rutiner. Og i matnattmiljøene så er det en økende forståelse for at kjønnsubalanse er et problem som ikke rettes opp av seg selv. Men igjen, konteksten er vesentlig. Og kunnskap er viktig, både den forskningsbaserte, men også lokalkunnskapen, og da må vi engasjere alle. Da holder det ikke at ledergruppen, instituttlederne og dekanatet sitter og jobber med dette. Vi må jobbe med det alle sammen. Og da trenger vi også litteraturen, den forskningsbaserte kunnskapen, sånn at vi forstår det vi observerer hos oss selv, og at den avdekker forhold som vi ikke var klar over. Vi sier jo ofte at du tror det ikke før du ser det, men den kan man også snu på. Du ser det ikke før du tror det. Så skal vi få en varig endring, så må forskersamfunnet få innsikt, ikke bare lederne. Derfor er lokalt balansearbeid et utrolig viktig element i Gender Act for å skape kulturendringen som skal bygge opp under at dette blir varig og bærekraftig. Og vi er veldig glad for å se også at dette med lokalt arbeid er vektlagt i den kommende handlingsplanen på UiB for likestillings- og mangfoldsarbeid.
Og helt til slutt så vil jeg avslutte med et sitat som kom under debatten som var etter visningen av filmen Picture a Scientist, som handler om kvinners, altså forskere, kvinnelige forskeres opplevelse av akademia, hvordan det er å være kvinne i akademia. Den ble vist på Day Zero på årets SDG-konferanse med Dorothy Dunkel fra GenderAct-teamet som debattleder. We need to be nudged. We need to be reminded. We need to be talking about this regularly. Det skal vi gjøre i GenderAct. Strålende. Tusen takk til dere alle. Dette har vært en virkelig over all forventning input. Og så vil jeg jo bare si at jeg ser jo at det sitter også vanvittig mye interessant kompetanse og god kompetanse på dette i salen. Og det nå skal vi snakke, nå skal vi diskutere på bakgrunn av det dere har gitt input. Og jeg vil veldig gjerne oppfordre eget spørsmål, men jeg vil veldig gjerne høre hva dere har av kommentarer og spørsmål. Vi har 20 minutter igjen, så det er tid til å snakke om det som dere har lyst til å snakke mer om. Ragnhild vil gå rundt med mikrofonen og vil også se og holde øye med chatten hvis det er noen som stiller spørsmål på YouTube. Så bare rekke opp hånden. Jeg ser at det allerede er en. Hvis du vil si navnet, så det er fint. Og så spørsmål. Mitt navn er Rianne Vågås. Jeg jobber i en organisasjon som heter Papillon, men i dag har jeg lyst til å snakke om noe annet. Når dere snakker om disse ulike temaene, så er det litt gjennomgående at mye av disse likestillings- eller ulikestillingseffekter er ikke helt meningen. Det blir bare sånn, eller det er oversights, det er ting man ikke har obs på. Og jeg har et spørsmål om noe annet. Litt, og som jeg bare sier, egne erfaringer. Jeg har jobbet mye i privat sektor, så ikke akademia. I kryssfelt teknologi og finans, så veldig mannsdominert. Og noen av effektene som jeg merket der var litt alle det vi snakker om her, og jeg endte opp med 3 mastergrader for å ha liksom like sjanser, for å føle at jeg fikk like sjanser, som da ikke er like. Men det som virkelig tok knekken på meg i den bransjen, det var seksuell trakassering, gjengjeldelse, og også utenfor det, utenfor jobb sammen, heng, seksuell vold. Det har jeg ikke hørt nevnt i dag. Jeg tror det kan ha mye å si for statistikken, og lønnsstatistikken, og fremrykk og så videre. Og jeg er ganske sta, så jeg varslet, og leide en advokat, og gikk til styret, og gikk til styrets styre, og gikk til investorene, og gikk til helt opp til toppnivå i Innovasjon Norge, gikk til fagforening, jeg brukte, ja, mange penger på advokat, og til slutt så publiserte jeg også den historien. Men det er ingen ansvarliggjøring. Det er veldig lite ansvarliggjøring i Norge, og det er veldig vanskelig å få sin rett. Så mitt spørsmål, som etter en veldig lang innledning, det var hva med ansvarliggjøring og hva med accountability innenfor akademia og innenfor Norge generelt. Når det gjelder ting som kanskje ikke er uheld, men som egentlig er renspikket urettferdighet, som kvinner møter, men også folk med andre typer bakgrunn. Ja. Tusen takk. Tusen takk for at du tok opp dette, som du har helt rett i, at det er en annen dimensjon enn det vi har fokusert på. Og det du sier at hva gjør vi i forhold til dette med både seksuell trakassering, andre former for trakassering, og med de som prøver å varsle om dette, altså ansvarlighet i forhold til det. Jeg stiller, hvem har lyst til å begynne å si noe om det? Elisabeth? Jeg kan begynne å si noe om det.
jeg tenker at du har et godt poeng, og, og filmen Picture a Scientist viser jo også veldig mye av dette, og den brukt også i debatter i miljøene, nettopp også for å bevisstgjøre, og, og jeg tror også det ligger noe her på dette med at ja, du ser det ikke før du tror det. Altså, du må tro at det sånn, og da må vi ha debatt og realitetsorientering på at dette en utfordring, og så må vi som i arbeidsgiverlinjen også ta dette på alvor, og følge det opp, og at vi jobber for å ta, jobbe mot dette, sånn at dette ikke blir en av de mange aspektene som gjør at, at folk slutter. Jeg skal gi ord til Lise, men jeg tenker, og du sa jo ikke det, men jeg tenker det er et aspekt i akademia som også handler om midlertidighet. At hvis, altså det som også viktig for makt, at hvis du i tillegg, hvis du for eksempel kvinne, ikke nødvendig, har en annen kulturell bakgrunn, eller ikke etnisk norsk for eksempel, hvis du eller midlertidig ansatt, så er det på en måte sånne overlappende ting som gjør deg mer sårbar i sånne situasjoner. Og det at man så mange som i midlertidige stillinger på universitetet, at det noe vi kanskje ikke helt har tatt inn over oss når det gjelder ansvarlighetsstrukturer. Men Lise? Det er liksom, det er ikke, det er mulig at vi har snakket mye om kultur og sånn her, men det begrep om på en måte kapitalistiske akademier, altså de strukturelle her, en viktig realitet. Og det sånn at hvis du en midlertidig ansatt, og du opp mot en fast ansatt professor, så dessverre min erfaring som har prøvd å varsle på vegne av midlertidige, det kommer ingen vei. Og det helt forferdelig å si det, men det min erfaring. Nå må jeg si noen ting om det. Jeg tror at det har skjedd mye på, hvis vi de har ikke sett Picture of Scientists, men de bruker det her begrepet om isberget. Altså, de tingene som på toppen av isberget, det liksom sånn, det sånn, det liksom som vi alle tenker på som seksuell trakassering. Vold, direkte sånn, harassment. Men under der det veldig mye, som også strukturelt, men som enormt mye vanskeligere å ta tak i. Baksnakking, tilsidesett, altså sånn at du blir ikke tatt med på råd, det skjedde, du satt utenfor viktige komiteer, alle sånne ting, altså måter å marginalisere brysomme folk på, enten de kvinner eller minoriteter eller andre, det det vanskelig, vi har dårlig ordforråd for å forstå dette, og vi har dårlige mekanismer, mener jeg, for å håndtere det. Men jeg synes, for meg var den filmen Picture of Scientist enormt nyttig for å skaffe meg, liksom, for å få et ordforråd for å kunne snakke om dette. Mm. Men du har veldig rett, altså du snakker jo ikke du fra akademia, men av egen erfaring, ja, dette kjempevanskelig. Når vi kommer under isfjellet, da det kjempevanskelig. Mm. Ja, men det har ikke noe erfaring med, det må jeg bare ærlig innom meg. Ja, mm, ja, mm. Er det noen andre der som har lyst til å komme inn på dette? Mm. Ja, jeg kan bare si at det et kapittel i boka som omhandler seksuelt. Jeg hadde så begrenset tid, men definitivt er det jo et element av det vi også kaller kroppslig medborgerskap. Mm. Og så å bestemme over eget kropp, og så påvirker det direkte den tilhørighetsdimensjonen. Så vi diskuterer det som viktig, og så vi hadde jo også fokus på disse mikroaggresjon i mikronivå, som ofte så vanskelig å snakke om og ta opp, særlig for midlertidig og de som ikke har de formelle rettighetene på plass. Så det et kapittel, men ja, definitivt veldig viktig. Er det noen andre som har et spørsmål eller en kommentar? Ja? Dorothy? Det bare virker så. Ingvild Hagesæter heter jeg. Jeg en student på Matnatt. Det bare virker så rart. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å kommentere noe på dette, for det ikke noe jeg relaterer veldig til men det virker veldig rart at det skal være så veldig vanskelig, da. Hvis det en så stor akademisk overflow, og det disse fjerde divisjonsprofessorene som i første divisjon,
Hvorfor er den kampen så vanskelig? Hvis noe ved en fast ansettelse først står beskyldt for noe, og det en så stor overflow på i det akademiske miljøet. Godt spørsmål. Jan Erik, hvorfor? Nei, Kjell Erik. Jan Erik er han andre. Ja, han er andre. Kjell Erik var fotballen med hånden. Ja, nei, at det som skjer, for eksempel i statsvitenskap, du lyser ut en stilling, og så kommer det 55 søkere, og så er det 11 kvinner, ikke sant? Noe sånt. Så den, at når det gjelder de folka som flytter fryktelig mye rundt omkring, og som vil bite seg fast, så er det en overvekt av menn. Da blir det jo veldig ofte at en av de 44 mennene kommer øverst, og så kommer sånn, for eksempel det var jo en stilling på Sampol, hvor det kom en kvinne på andre plass fra et sånt kjempefelt. Men de storuttals lov gjør jo at det tilfeldigvis, at det blir ofte en mann som er øverst i det, hvis du ansetter fra overfloven. Men det er klart, du kunne jo bare gått sånn, når du har så mange å velge mellom, så kunne du jo prioritert kjønnslikestilling hvis du ville det, men det er jo forbudt, ikke sant? Sånn, man skal jo drive maksimalt moderat kjønnskvotering, og så er det sånn at hver enkelt komité har jo sånn litt skjønn på hvordan de håndhever det. Men det går ikke an å lage noen politikk fra toppen av universitetet eller toppen av fakultetet, fordi sånn, det er jo komiteene som bestemmer om folk er stort sett like flinke. Så det tror jeg svarer på det. Men så er det forskjell fra fag, da, ikke sant? Sånn, som jeg nevnte, så den akademiske overflowen i humanistiske fag er jo fullt av kvinner. Men ikke alle andre fag. Nå har jeg både Lise og Elisabeth, så jeg kan gå til Elisabeth først, og så til Lise. Ja, vi er jo på en, vi bygger jo på en tradisjon som har vært veldig mannsdominert i veldig mange år, og hvem som er med i akademia påvirker jo også da framtidens forskning, og vi er en del av den, altså nåtidens forskning er også basert på fortidens forskning og det miljøet og det systemet vi har. Og jeg tror også at en må se når en for eksempel skal lyse ut nye stillinger, så skjer det jo også mye både på profil, på stillingen, innretning, hvilke kriterier man setter inn i utlysningsteksten, sånn at det begynner lenge før komiteene også. Og igjen, da handler det om å ha innsikt og kunnskap i hvilke mekanismer som påvirker kjønnsdimensjonen i akademia. Sånn at vi må tenke kjønnsbalanse og likestilling i alle trinn av en rekrutteringsprosess, og det starter lenge før komiteen setter seg ned og skal begynne å vurdere søkerne. Takk Elisabeth. Elise. Jeg har lyst til å svare deg sånn at det spørsmålet som du stilte nå, det burde alle ledere på Universitetet i Bergen stille seg selv hver morgen når de pusser tenner og ser seg selv inn i speilet. Det er akkurat det spørsmålet vi skal stille oss. Hva er det som gjør at vi står her i 2021 og jobber med de samme problemstillingene? Alle som har sittet her i dag har gjort kjempegode forsøk på å gi biter av forklaringen, ikke sant? Og alt som er sagt her, tror jeg er sant. Men det handler nettopp om det. Det handler, som du sier, det handler om hvem har bestemt hva som er, hvem definerer hva som er academic excellence? Det er jo et ekstremt kjønnet forskningsmiljø, som er, som du sier, som på en måte også er basert på en slags fortid. Så altså, vi må være villige til å utfordre alle begrepene. Og vi må snakke om det her nesten hele tiden, for vi er så langt fra i mål. Og jeg holder på det jeg sier. La oss, hvis vi er enige om at IQ er noenlunde likt fordelt, så har vi høyst sannsynlig ikke de beste folkene blant oss. Og det er faktisk en kjempeutfordring. Og vi er nødt, så jeg bare sier tusen takk for at vi ble invitert. Vi må bare snakke om det, vi må snakke til vi tror på det. Og når vi tror på det, at vi har et problem, så gjør vi kanskje noe med det. Så jeg bare synes at spørsmålet ditt skal bare stilles hver dag. Takk, Lise. Det har jeg faktisk ikke tenkt å si mer. Nei, men takk for det. Og Sevil, du har lyst til å si. Ja, det var litt,
Det samme. Det er ikke, også likestilling er ikke godt nok integrert i alle de fasene, og så ofte blir stillingen annonsert med moderat kjønnskvotering, men det blir glemt underveis. Fordi det er jo så like kandidater, det er et umulig prosjekt å rangere dem. Og så i syvende og sist blir det ofte telling av publikasjoner i høy prestisje tidsskrift fra siste 5 år. Hvem definerer hva er høy prestisje er en ting, og hvem har mulighet til å publisere uten stopp i siste 5 år, er også ganske kjønnet. Så til slutt blir det den likestillingsaspektet som var kanskje i utlysningsteksten er borte når de ansetter. Det er veldig interessant, for det går jo tilbake til det du også sier, Kjell-Erik, at det er på en måte muligheter for å drive, hvis man ønsker å på en måte senere, for å få opp kvinneandelen, så finnes det en del virkemidler som går på moderat likestilling, men hva er moderat likestilling? Altså det også er jo et spørsmål som også er, det er jo også et kjønnsspørsmål, som erfaringsmessig skaper mye konflikt hvis det blir tatt i bruk. Men er det noen andre som har noen spørsmål? Det er mange, nå tar jeg de spørsmålene som er, og så tar vi en runde til. Jeg heter Sebastian, jeg går første år i odontologi. Jeg har et litt mer konkret spørsmål til Lise. Har du noen spesielle tiltak for å bekjempe kronprinskulturen som er rettferdig for begge kjønn? Ja. Jeg tror vi tar, det var i alle fall en hånd til, men bare sånn, vi er sikre på at alle... Ja, jeg heter Lise, jeg er heller ikke... Jeg jobber som advokat fullmektig, så det er også et mannsdominert yrke med spisse albuer. Og i den anledningen så er det et spørsmål som jeg synes er veldig interessant. I hvilken grad har kvinner ansvar for sine medkvinner i slike miljøer med spisse albuer? Er dette noe som ligger på kvinnene selv, eller er det moralsk riktig at de passer på seg selv? Eller kan de da bli beskyldt for å trekke stigen opp etter seg? Skulle vi få lov til 3 timer til? Ja, men med det. Jeg blir så lenge fremoverledd. Jeg har lyst til å snakke om det hele dagen. Var det flere spørsmål da? Ja, du kan begynne. Og så kan alle få... Jeg hadde jo sagt det, ikke spesielt. Men Lise, vent litt. Vent litt. Er det noen andre som har et spørsmål som tar med alt med nå, for det blir siste runde? Nei. Lise, du kan begynne og så gå med... Jeg har lyst til å svare på de to spørsmålene sammen. For det er... Hvis jeg skal misforstå det litt med vilje, for det skal ikke du ta personlig, men det er bare for å lage et retorisk poeng av de to spørsmålene. Så det du sier, hvis vi fokuserer veldig på for eksempel at jeg er veldig opptatt av det, men å komme unna den kronprinskulturen, så er det liksom diskriminerende for menn. Altså, jeg er en foreleser som da bare er opptatt av jentene, ikke sant? Sånn at det som er... Det er et helt reelt spørsmål, og det har jeg fått noen ganger. Jeg har til og med fått en klage for at jeg diskriminerer menn. Men det er bare tull. For det som dere begge snakker om, denne her kjønnete kulturen, denne her litt sånne hippe kulturen, denne her sarkastiske blikkene, denne her vi holder noe nede, den taper alle på. Den skaper en utrygghet, og den skaper en utrygghet også for de potensielle kronprinsene. For alle blir ikke kronprins. Altså, det er mange adjutanter der nede. Så hele dette handler om en ekstremt kjip, hierarkisk, sarkastisk akademisk kultur. Og, hallo, jeg har en svoger, så jeg er i advokatbransjen. Jeg kan, jeg har så mange historier. Fy søren, det er exit, det er ingenting. Men det som er hele poenget, at hvis vi vil ha et akademia som er trygt, og der de flinkeste av dere har lyst til å være med oss. At de har lyst å jobbe 50-60 timer i uken for å komme der. Da må vi lage en kultur som er trygg, og som er hyggelig, og som ikke er ironisk, og sarkastisk, og hierarkisk. Og det er et ansvar som hviler på meg, som kvinne, og det hviler på alle kollegene mine. Og så er jeg helt enig med deg, spisse albuer. Hvis det gjør at vi som er på innsiden føler oss bedre, da er vi... like kjipe. Ikke sant? Så ja, vi har et ansvar. Takk, Lise. Kjell-Erik har opp morgenen. Nei, alle må jo få lov til å ha sine personlige erfaringer. Så
Jeg tenkte jeg skulle si noe annet om sånn kronprins og kronprinsessekultur, ikke sant? Fordi at sånn, det lages jo noe sånn bilde at de stakkars damer dyttes ned, at de har fryktelig lyst til å være i akademien, vi dytter ned, og så er vi sarkastiske imot dem, og så sitter der og gråter en krok, ikke sant? Men sånn, min erfaring fra økonomi er at det, sånn, det går jo forbi veldig mange flinke økonomdamer som tar ordet og fyller rommet, og som godt kunne blitt noe i akademia. Men problemet er at de har andre planer. Altså det er faktisk mange ting man kan gjøre hvis man er talentfull, annet enn å være i akademia, ikke sant? Sånn, altså, vil du, kan du ikke være så stille til en doktor, det er vi heller jobbe i Norges Bank. Det er mange sånne problemstillinger, grunnen til at vi ikke har... Altså det er ikke et problem for disse damene, det er et problem for oss, at akademia ikke framstår som attraktivt nok. Og det tror jeg, fordi at akademia burde jo vært et sted som passer godt, for eksempel med familien, fordi man skal holde på et helt liv, og det er ikke så viktig hva du gjør akkurat den dagen, men hva du gjør på lang sikt. Men det er bare så knalltøft å komme inn. Denne prosessen med å komme inn er så innmari uforutsigbar og knalltøff, og derfor så velger mange andre ting. Men det er ikke synd på de, for de tjener dobbelt så mye, og kan gå i fine klær hele dagen, og, sånn, og bo i Oslo, og ha det helt fint. Så det er, sånn, det er vi som lider, og ikke de. Men det, og det er jo interessant. Og det, jeg vil lære om rundt det du akkurat gjorde nå, det kalles mansplaining. Ja. Jo, men jeg, sant, jeg, sånn, jeg vet ikke hva... hør det her, Lise, ikke sant? Altså, hvis det er noen som bruker munnen sin, så er jo du flink til det, ikke sant? Jeg mener at dette er sant. Jeg har veldig mange eksempler på at vi har prøvd å rekruttere kvinner, og så har de funnet på andre ting. Og da må man jo også spørre seg om hvorfor. Og jeg tenker at vi har hatt mange gode svar på det. Noen av de er strukturelle, og det er viktig. Altså, det med at vi har lengre og lengre midlertidighet, at det er lengre og lengre midlertidighet for å komme inn, er kjempeviktig. Det er klart at det er det. Det er strukturelle forhold for å holde, og så er det kulturelle forhold. Det er grunner til at vi skyver fra oss folk, og det er grunner til at det tar, altså at folk gir opp. Så jeg tenker at dette er superviktig. Begge deler er viktig. Og det er forskjellige faktorer i en forklaring. Nå er det snart slutt, så nå vil jeg gå til de som ikke har fått ordet og si det noe til slutt, hvis de vil. Vil du ha noe du vil? Jeg kunne kanskje gjenta det, den kommentaren som vi fikk om at hvis det kan se ut som om studenter ikke engang vurderer en akademisk karriere, så kan det være fordi de ikke blir sett på når de er studenter, eller de ikke ser at de som underviser ligner på dem. Så det kan være barrierene som hindrer at de engang vurderer akademiet. Kjempeviktig. Veldig, veldig viktig. Takk skal du ha. Elisabeth? Ja, jeg tenker det er utrolig viktig at vi oppfattes attraktive som et sted det er godt å jobbe, et sted hvor det er forutsigbart å jobbe, og ha karrieremuligheter. Man skal kunne velge det man ønsker, men utrolig viktig at ikke at det er en kjønnet årsak til at folk velger vekk akademia. Veldig viktig. Du får siste ord i denne omgang, Sevil. Du får siste ordet. Ja, ok. Nei, dette med spissalbør og noen kvinner på toppen som ikke kanskje ser og hjelper til andre kvinner, det er definitivt et problem, og vi spesifiserer det som viktig forskningsfelt, fordi det er jo mange som ikke tror på at likestilling er en utfordring, og de har jobbet hardt, og så de individualiserer de problemene. Men vi må hele tiden se på at det er sammensatt, og det er både strukturelt, men det skjer så mye, og også uformelt. Så en helhetlig blikk er viktig. Tusen takk. Altså, jeg bare tenker at nå har vi... Altså, dette har vist oss veldig mye. Det har vist oss på en måte både at vi må ta grundigere tak hvis vi vil ha endring, men vi må også ta et bredere, vi må ta et tak bredere, vi må se på strukturen, vi må se på verden utenom akademia også, som er viktig, både i forhold til likestillingsdamer, men også andre muligheter, og på en måte relativ internasjonalisering, hva er det som gjør at våre kandidater kanskje ikke når opp? Det er også noe vi er nødt til å tenke på. Men det viser oss jo også at det handler ikke, og det er jo det som er superviktig, det du også sier, Ravel, at det handler jo, altså, mangfold og likestilling handler om mer enn kjønn, vi har snakket mest om kjønn, men det er på en måte, det er jo mange typer
marginalisering og diskriminering og dynamikker rundt her. Og at vi har ikke engang gode tall. Der har vi ikke engang god kunnskap. Vi har ikke engang gode tall på de dimensjoner som går på etnisitet, som går på klasse, for eksempel, som vi snakker veldig litt om i forhold til akademia. Og jeg tenker at det, vi skal snakke mer om dette. Det skal bli flere anledninger til å komme sammen og snakke. Men noe av dette skal det faktisk snakkes om her på UiB Innsikt om en uke. Da er det HF som er verdt. Og det vi har for deres, er UiB Innsikt, det er skjev historie, forskning i identitetens tjeneste. Og blant annet så er Tone Hellesund, som er professor i kulturvitenskap, og som tok initiativet til skjevarkiv, vil være i panelet. Og dette handler jo om en annen dimensjon ved likestilling og inkludering. Både i akademia og i samfunnet. De andre som skal være med der er Runa Johan og, om jeg bare ser, Svein Skålvåg. Og så jeg vil bare anbefale folk til å komme tilbake og fortsette denne diskusjonen om hvordan akademia skal bli mer det vi vil bli, og samfunnet skal bli mer det vi vil bli. Så takk for at dere kom, takk for at dere ble med. Tusen takk, panelet.